Halla folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video på min kanal. Endelig så kommer en video som jeg har lengtet etter lenge. Jeg har lengtet etter denne videoen her sånn utrolig lenge nå. Fordi det her er en video jeg tror veldig mange av dere vil synes er interessant. Det er vel kanskje mer interessant å se om dere er med i videoen, tenker i hvert fall jeg. I dag tenkte jeg rett og slett at jeg skulle ta en liten titt på deres kanaler. Denne kanalen her sånn baserer seg jo på meg og dere som følger meg, rett og slett. Vi er nå, as we speak, 12.511 mennesker. Utrolig mange. Det er selvfølgelig ikke 12.511 aktive mennesker, dessverre. Men sånn er det. Det kan jeg ikke noe for. Det har vært mye opp og ned med content på denne kanalen som har ført til at mange er inaktive. Men sånn er det. Det må man bare bygge opp en etter hvert. Men før vi begynner å komme inn på deres kanal, vil jeg bare veldig kjapt si at det er muligheter for å være med i en sånn video som det her senere. Det eneste dere må gjøre da er å klikke på den icon. Ja, for så det også, men abonner! Abonner på denne kanalen her sånn, så ser jeg jo, så får jeg dere opp her sånn, så kan jeg ta en liten titt på deres kanaler. Så eneste kriterien for å være med i neste episode av dette her, er å abonnere på kanalen min. Så husk å abonner. Husk gjerne også like videoen også. Klarer vi 250 likes, ville det vært utrolig kult. Sjekk også ut min Instagram, hvor jeg, ja, legger ut mye weird, og sjekk også ut min Snapchat, hvor jeg også, jeg prøver å bli litt mer aktiv på My Story nå, så det er kult. Men nok babbel fra min side, tenker vi egentlig bare kjøre rett inn på det bildet her. Her sånn kan vi jo se rett og slett en oversikt over de kanalene som følger meg. Som vi kan se øverst her sånn, så er det jo snakk om 12.511 subs. Det går jo selvfølgelig opp og ned hele tiden, det er sånn det er med YouTube. Og altså, vi kan bare bla oss ned gjennom en hel liste. Du vil aldri, altså, det er så mange mennesker. Men det jeg tenkte jeg ville starte med, er at jeg ville egentlig bare nå gå gjennom et par kanaler. Vi kan ta og bla ned her nå, og så kan jeg bare klikke på en random sted på her sånn. Vi kan bare se her. Vi bare gjør sånn her, og så tømmer vi den, og så ser vi en annen vei. Denne kanalen. Ja, den har 0 subs, den tror jeg ikke er aktiv, så vi tar en gang til. Øverste. En gang til. Der. Ja, ok. 6 subs. Mini 17. Da blir det deg nå. Ok, så du har tre videoer her, eller tre streams faktisk. Og det er noe jeg, i hvert fall for min del da, det er noe jeg anbefaler veldig mye. Måten jeg ble stor på YouTube, var basically å følge trender, kan man egentlig si. Kill Your Clowns, her fikk jeg 100.000 visninger på. Nær døden, det meste settet tror jeg var på 40.000, tror jeg. Ting som er trending. Rob the Sir, creds til deg, som begynte med Kongen befaler i Norge. Du var den første som gjorde det i Norge, og det var det også derfor du har fått veldig mye visninger på det, for det er et utrolig bra konsept. Vi ser jo nå, ikke sant? Nå begynner disse andre streamerne å henge etter, og nå får den plutselig, har kanskje ligget på 100 sånn til vanlig, nå ligger den på 300-400, ikke sant? Fordi de følger trender. Så det er, selv om jeg personlig synes det er slitsomt å bli tatt over av Fortnite-kanaler som kun clickbaiter, så tenker jeg det er greit. Jeg er glad på dems vegne at de kommer seg litt opp i skyene også. Du har tre streams, og du holder på med scrims. Og det er veldig interessant, for scrims, det er jo vanskelig. Nå har jeg jo faktisk på høyde, jeg har glemt å ha på headset der, men det går fint. Det burde jeg kanskje ha på, innse, men det går fint. Vi begynte å skifte navn. Ok, så her har vi egentlig bare scrims. Vi driver også... Jeg vet ikke, kommer litt for langt, jeg tror de brukte ville. Å nei, det her er... Du begynte kanskje senere, ja, med scrims. Her sånn, kanskje? Bare si det, siden du ikke bøgda når du går da. Nei. Bare si det. Ok. Jeg vet ikke hvorfor du kalte den for scrims. Mulig at jeg har gått over noe her nå, og ikke fått det med meg, men... Jeg anbefaler også å ha titler som på en måte har noe med streamen å gjøre. Er det godt mulig at du startet med scrims, eller... Det er godt mulig at du gjorde det. Se om vi kan komme litt lenger ned her. Vi kan ta en gang til. Bare ta oss og holde fingrene der sånn, så blir det i hvert fall fair for dere. Der. Ok, få bare folk med få subs her, men det går helt fint, ass. Det er ikke noe problem. Så da fjerner de her. Ok. Du har bare lastet opp to videoer her. Ok. Baby Sutsu. Nei, så jeg er bare en sånn trollkanal. Det er ikke... Åja, ok, det er ikke din video. Stream. Ja, så han har egentlig bare pratet litt, og bare bablet litt. Og det er sånn, også veldig interessant å tenke på, fordi det er enkelte folk som gjør dette her, og er...
live i form av se for dere IRL-streams da. Det er vel ingen YouTuber i Norge som kun holder på med IRL-streams, hvis ikke jeg tar helt feil. Nå er det mulig å ta feil, fordi jeg følger ikke så godt med, så correct me if I'm wrong. Jeg tror ingen holder på med kun det. Altså, raping i dag. Jeg har rapet så mye. IRL-streaming, det er... jeg tror vi trenger flere av det. Så det her er for så vidt helt greit. Det er ikke noe galt i dette her, sånn. Men jeg ville anbefalt deg å finne en konkret vinkel som du kan filme med, for eksempel, da, ikke sant? Og så heller velge også... ja, bable litt, eller finne tema, det er veldig, veldig lurt. Finne tema å snakke om, sånn som jeg har gjort i noen av mine IRL-streams, så har jeg alltid vært, alltid vært noen tema jeg har snakket om, da. Så det er veldig lurt. Så dette er tipset deg da, Mark og Ellie Norsk Underholdning. Ok, men da er jeg ferdig med han. Tenker jeg vil bare ta en helt fullstendig random type her, en som kanskje har litt eller annet flere subs enn sånn sex og sånt. For eksempel, ja her da, Ole og Lukas streaming. Det er også noen streamer, ikke sant? Det er veldig gøy å se at folk blir med og streamer. 100 subs, ja. Hvor lenge har dere holdt på? Dere har holdt på i, skal vi se, ja, en måned. Og det som sier at 100 subs på en måned er dårlig, dette er helt feil. For en nyoppstartet kanal, 139 subs på en måned, gull. Det er veldig, veldig god start for dere gutta. Og her ser jeg også noen av de tipsene jeg må ta den her, fordi jeg klør så jævlig når jeg har på meg. Jeg skjønner ikke hva som er greia med det. Uansett, her er det i hvert fall facecam, og jeg synes det er veldig bra. Jeg synes det er veldig bra å ha facecam, vise at hei, hei, jeg er her. Jeg ser at i starten hadde de ikke, men det var vel... ja, mot slutten hadde de det. Så det er kult. Prater nå. Ok, så det er ikke så mye prating, så det er i hvert fall et tips til deg i hvert fall. Når du, for eksempel nå som han er død og sånt, prat litt. Prat om et eller annet tema, prat med en som spiller, gjør et eller annet ut av det, ikke sant? Ikke bare sitte der og se på skjermen dødt. Og jeg håper at dere, altså, bare så få sagt det også, jeg håper ikke at dere tar den kritikken her negativt. Det er egentlig bare hva jeg selv tenker om en YouTube-video eller en stream, hvordan jeg ville blitt der da, eller blitt og sett på videre, ikke sant? Det er noe jeg synes er veldig viktig da, ikke sant? Og det her hadde jeg ikke sett på videre, tror jeg, for det er veldig lite prating. I hvert fall etter hva jeg kan se nå, så er spolen en mulighet å prate kjempemye sånn ellers. Jeg er litt mer aktive med det dere driver med. Vise at, hei, vi er her, greit nok, det er få som ser på, få i chatten, who cares? Hvis det da plutselig kommer inn noen, hører at du prater av mye energi, hei, hvordan går det med deg? Tusen hjertelig takk for at du kom inn om streamen, ikke sant? Vær takknemlig, ja, for subset deres. Få jobb videre med deg, gutta, så kan dere komme langt, dere. Nå tenkte jeg ville gå en liten tur innom faktisk mest populære her, bare for å se litt. Nå har jeg bare gått gjennom... ja, ikke sant? Her er det jo så mange. De øverste her er ikke vitsig å... altså... her har jeg lyst til å rante Tobias. Nei, jeg skal ikke gjøre det. My man, Tobias. Neida. Men, her begynner vi vel å komme inn på noe... greier her. 600 subs. Jukken, han har jeg hørt... jeg vet ikke hvem det her er, men jeg har hørt om han er i en eller annen form. Han her driver vel på... ja, oi, wow. Se her, ja. Han har holdt på i 2 måneder, og han her har 600 subs. Igjen, kjempebra. Utrolig, utrolig imponerende. Ja, så er han her, ja. Han har jeg jo sett før til og med. Det er en kompis av Mr. Farbror, ja. Jeg er veldig sikker på at det er en kompis av Farbror, så det er kult. Det er kult å se at man på en måte er aktiv. Han streamer jo Fortnite. Fortnite-streamer. Og det er helt ok. Hvis du liker Fortnite, stream Fortnite. Hvis det er det du liker, ikke sant? Se på her da, for eksempel. Hva han driver med. Jeg anbefaler å ha en nedtelling når det står streamen starter. Jeg har funnet meg selv å ikke gjøre det selv, for det har vært lat. Men sånn i det hele bildet, så er det lurt å ha en nedtelling. Og det er vel egentlig mer, for da føler seeren at, ok, skal vi bare sitte her og vente for ingenting, eller kommer han snart, ikke sant? Se litt lenger ned da. Folk som har litt 100 her. My man, it's Bendik. Det er vel han her, eller? Jo, det er han her. Ja, og han her ville at jeg skulle gi en kritikk, så Bendik, hvis du blir sur nå, da ble jeg skuffet, ass. Nå må du tåle kritikk, ass. Neida. Men Bendik her, han er jo holdt på i et år. Men han har vært veldig mye av, og har vært veldig mye på. Så det her er sånn, 200 subs på et år, da kan du si, i form av så mange videoer når det har stått opp. Kjempebra.
Kjempebra. Bendik her legger ut ganske mye forskjellig her. Jeg ser blant annet at han har for eksempel en scope edit. Han var veldig fornøyd med det. Ok, igjen, jeg har ikke sett ferdig den videoen. Jeg har klikket på den en gang, sett 2 sekunder og livet. Så igjen, hvorfor det står at jeg har sett hele, jeg vet ikke. Men uansett, vi kan se den da. Ok. Det første legger merke til her, introen er alt for lang. Introen er 32 sekunder lang, hvor det bare står scope edit version 2. Jeg tenker jeg også har introer, for eksempel på videoen her sånn, hvor jeg har stått og pratet i et helt minutt, ikke sant? I form av å prate, og i form av å ha en tekst, hvor det bare står samme og dimmer og yngre og dimmer og spiller. Jeg vil anbefale deler prating, selvfølgelig. Men her sånn, jeg vil anbefale å ha mye, mye kortere sekvens. Jeg skjønner at du liksom bygger opp musikken, ikke sant? Men da kan du heller ha rolige klipp først, og så heller bygge det opp etter hvert med helt syke klipp, ikke sant? Det handler om å bygge opp på riktig måte, ikke sant? Ja, nei, men altså, det er ikke... Skjønner du noe? Ja, ok, og det er sånn ting jeg kan påpeke, det er bare sånn, det er veldig sånn, det er ikke mange som gjør sånt, men bare sånn, siden jeg så det nå. Å bytte musikk sånn, vil jeg ikke anbefalt, i hvert fall ikke når det på en måte blir såpass brått. Det handler egentlig mer om at på en måte bare få en flyt i selve videoen, at du på en måte får, jeg vil anbefale å finne en sang som på en måte kan være ut hele videoen. Det er jo ikke den eneste videoen nå, la oss da, blir carried av Daniel. Ja, han er jo ikke noe commentator. Det er jo bare basically, altså. Nei, musikk og gameplay. Og nå tenkte jeg egentlig bare kunne se på en siste kanal. Ta på en liten nå da, bare for at jeg har lyst til å se litt her. Han her. Exus. Det er noe jeg har glemt å se etter, men bannere og sånt, det er også fryktelig viktig. Og et fint profilbilde et sete. Nå har jeg glemt å kommentere på det til alle dere andre, beklager. Men nå gjør jeg det i hvert fall med Exus her. Her sånn, sikkert mange vil tenke at designet her er så jævla kjedelig. Vet du hva? Her synes jeg var et fint banner. Veldig enkelt og greit banner. Selvfølgelig kunne jeg sikkert ha gjort det litt mer i midten og sånt, men det er veldig enkelt banner. Det ser fint ut. Fargene er fine. Vi kan sammenligne det med min, for eksempel. Jeg har gjort en helt annen vri, så jeg har jo ikke noen sosiale medier i det hele tatt i mitt banner. Men noen gang her sånn, så ser vi liksom, det er et veldig enkelt banner. Ha bare to bakgrunner, liksom der mørke og skumle bakgrunner i bakgrunnen. Bakgrunner i bakgrunnen, for hardt å si. Mørke og skumle bakgrunner bak der, og så har vi bare, basically, bare navnet mitt. Litt røyk, litt overalt. Litt sånn her lys bakpå, og meg da. Veldig, veldig enkelt, samme som her. Veldig enkelt banner, og veldig fint profilbilde. Jeg anbefaler, eller anbefaler, det er også egentlig et smak og behag, men ja. Så jeg tenker vi kan ta det derfra, tenker jeg. Jeg kommer ikke til å gidde å gå over noe flere nå, det er så mange kanaler, og det er så mye å se på. Men jeg vil i hvert fall at jeg skal vite at de videoene her som kommer ikke til å være sånn der, jeg skal ta på noe, og du skal lage videoer, altså. Jeg er så glad for at jeg kan få muligheten til å bare fortelle dere min mening, da. For jeg har jo 12 000 følgere, og jeg tenker jeg har jo fått det for en grunn. Så jeg er bare glad for å få lov til å dele min mening, om dere er enige eller uenige, eller, altså, ikke sant? Det er helt opp til dere selv. Dette gjør jeg kun for å hjelpe dere videre. Jeg må bare beklage for de kanalene som nå ikke ble med, men altså, det er så mange kanaler, så måtte jeg bare velge noe random nå. Men jeg vil bare takke deg så sykt for at du så på denne videoen her sånn. Husk å klikk på en tommel opp, så vi klarer 250 likes. Husk også å abonnere på kanalen for å muligens bli med i neste video, hvor jeg sjekker ut deres kanaler. Husk også å sjekke ut mine sosiale medier, både Instagram og Snapchat, og så ønsker jeg dere en veldig, veldig fin uke videre, folkens. Så blir det streamingen om ikke veldig lenge. Jeg kan eventuelt komme tilbake senere, hvorfor det ikke har blitt så mye av det for tiden. Men yes, det var nok for meg nå. Vi snakkes. Ha en fin uke. Ha det godt.